Tenkte vi skulle dele opp litt grann. Først litt hva som skjedde i fjor, så litt om de forskjellige sektorene, hvordan det ser ut i dag, og litt til slutt da om porteføljen, hvordan den ser ut og hvilken tanke vi gjør oss framover. Oslo Børs. Fra 2013 og framover, det har vært fantastiske år for aksjeinvestorene på Oslo Børs. I fjor OCBX opp 19%, og vi ser nå helt fra 2013 at vi har hatt en veldig god utvikling på Oslo Børs. Oppgangskonjunkturene på børsen, oppgangstrendene, har denne som nå, den har vart ganske lenge. Det helt fra 2008 har vi hatt oppgang på Oslo Børs, altså etter finanskrisen. Vi skal sammenligne den med tidligere, hvor vi ser fra 2003 til 2007, hvor stigningsgraden var mye brattere, så har den her vart en del lenger. Sammenhengen her at vi har sett fallende renter i perioden. Det vel hovedårsaken til at børsen fra 2008, sentralbankene har kuttet renten, svekket valutaene sine for å få økt konkurransekraft for eksportindustriene sine. Verdensbørsene, kort om de. Siste 12 måneder utvikling. Vi ser Japan har vært sterk. Dette her i lokal valuta, så vi som i norske kroner har fått litt mer enn det. Dette her stort sett i de fleste markeder. Men vi ser også at verdensindeksen har økt over 20% i fjor. Godt drevet av emerging markets også. Europa, som vi ser midt på, Stoxx Europe 600, cirka 12% opp. USA også et par og 20% opp. Norden har vært svakere enn verdensindeksen for første gang på en del år, faktisk. Kina også under 10% oppgang i lokal valuta. Skal vi legge merke til. Her renten siste 10 år. Fallet til venstre ser vi tiårsrenten. Tiårsstat i forskjellige land. Den blå norskerenten. Den grønne som vi ser der, som på en halv prosent cirka nå, det den tyske renten. Dette jo hovedårsaken til den langsiktige oppgangstrenden vi har sett på aksjemarkedene. Dette slutt nå? Jo store spørsmålet som stilles nå om dagen. Det gjenstår jo å se. Vi har sett den amerikanske sentralbanken har begynt å sette opp renten, kuttet litt tilbakekjøp, stoppet tilbakekjøp, og vi ser at det jo spekulasjoner om den europeiske sentralbanken også kommer til å skalere ned sine tilbakekjøp, sine kjøp i obligasjonsmarkedet for å tilføre likviditet til markedet. Vi ser også i Norge 3-månedersrenten til høyre under 1%. Dette hovedfundingskilden til norske banker, den 3-måneders kort rente. Det vil si at de funder seg veldig billig nå. Vi får ikke mye på innskuddene i bankene nå om dagen. Oslo Børs sektorutvikling i 2017. Telekomsektoren hovedsakelig bestående av Telenor, over 40%. Materialsektoren består da Hydro, Yara, stort sett også en god utvikling. På andre siden så ser vi av de større sektorene, så konsumsektoren, som fisk og Orkla, svak utvikling relativt sett, opp 3-4%. Energisektoren kom seg over 10%. Det var stort sett på slutten av året, med en stigende oljepris. Finanssektoren også, som stor, også en god utvikling med 25% pluss i fjor. På enkeltaksjer, denne listen pleier jo stort sett å bestå av small cap, men i år, eller for 2017, så har vi sett at det kommer en del large cap-selskaper også på den her. Dette selskaper som i indeksen, så det kan være en del noen selskaper utenfor indeks som har steget mer enn dette her. Vi legger merke til Hydro her, oppgang på nesten 60%. Storebrand hatt en bra år. Telenor, Entra, Tomra, store selskaper som hatt bra utvikling i 2017.
Tapsiden, dårligste performerne i fjor. Seadrill er jo ned over 90%. PGS hadde en svak utvikling i fjor. Ellers er det jo, vi ser at øverst her med nedganger er jo også selskaper innen fisk. Både Lerøy og Grieg falt nærmere 10% i fjor. Ellers så legger vi merke til også entreprenørene her, både Veidekke og AF-gruppen, falt noe tilbake i fjor i takt med fallende boligpriser og litt skremsel i media om lavere nyboligsalg og sånt. Norwegian også, som en del følger med på, svak utvikling i fjor, ned nesten 40%. Verdt å legge merke til. Når vi ser på large cap relativt til small cap, grønne kurven her er small cap-indeksen. Den var stort sett i minus nesten hele året, inntil desember, hvor han hadde en sterk utvikling. Den steg 4% mot da nærmere 20% for de andre indeksene. Det er verdt å legge merke til her. I small cap-indeksen så den består jo også av en del selskaper innenfor energi som hadde en svak utvikling, Seadrill, en par andre riksselskaper og sånne ting som bidro negativt til dette her. Men small cap-segmentet på Oslo Børs hadde i fjor en svak utvikling i motsetning til Norden og resten av Europa, hvor small cap outperformet large cap faktisk, for det meste. Denne pleier vi å ha med innimellom bare for å minne om at børsen har blitt bedre sammensatt. Oslo Børs, utviklingen her fra 2010, hvor energiindeksen var energisektoren, veide over 40% av totalindeksen. Denne er nå kommet ned i 25 cirka. Og børsen nå ligner mer på utenlandske børser i sammensetningen, og er bedre investerbart for oss som sitter og investerer, at vi kan få en mer diversifisert portefølje enn man kunne for 6-7-8 år siden. Legg merke til. Det som mangler her for at den skal bli helt lik en global indeks eller en europeisk indeks, er jo at IT-sektoren er relativt liten på Oslo Børs, sammen med helsesektoren, altså farmasisektoren. De to sektorene er jo det som er mye mindre på Oslo Børs enn den er på en europeisk eller en global indeks. For å gå litt på de forskjellige sektorene som er store på Oslo Børs, oljeprisen er jo alltid viktig her. Vi har fått en overraskende sterk oppgang på oljeprisen i den senere tiden her. Vi snakker i dag om ca. $70 fatet. Vi har sett litt grunnen til det, vil vi tro er litt uro rundt omkring. Vi har uro i Venezuela, Irak, eksporten sin av olje. Iran har det jo vært en del protester. Samtidig med at Libya og Nigeria også er litt uroligheter og ikke opererer på full eksport av olje i dag. Så det ligger en viss risikopremie inni oljen per i dag, samtidig som etterspørselen er relativt robust, som vi skal vise litt senere her. Verdens tre største oljeprodusenter. Russland er størst. Fortsatt, vi ser at Saudi-Arabia har redusert noe i forbindelse med OPEC-kuttene. Amerikanske produksjonen har jo økt, nærmer seg nå gamle høyder med nesten 10 millioner fat. Det vil si at da har den økt fra 2012 til 2017 fra 6 millioner fat opp til nesten 10 millioner fat. Nesten all økningen her er kommet onshore til en relativt, når vi diskuterer litt på onshore virksomheten i USA, som vi kan ta kort om, kostnaden har kommet opp en del. Selskapene har puttet mye penger inn her, uten å tenke på avkastningen på kapitalet der. Der har nok investorene nå begynt å bli litt mer kravstore. Og det vil si at de forventer oss en viss avkastning. Utviklingen på onshore-selskaper i USA har vært ganske svak i fjor.
Vi har sett nå at den tatt seg opp litt i det siste med en litt høyere oljepris. Men det har vært en kostnadsinflasjon også på onshore i USA. Vi har sett alle innsatsfaktorene har blitt dyrere. Man bruker mye sand, vann og rigger onshore også er blitt dyrere å operere. Så man ser jo at konkurranseevnen har bedret seg offshore mot onshore de siste årene, så lenge offshore-kostnaden har begynt å komme ned. Her viser vi en grafer på litt oljeetterspørsel. Det er jo da den grønne skraverte bak her. Og så har vi global oljeproduksjon på den røde. Og så har vi globale oljelagre som vi ser nå på den blå. Sesongmessig så faller de litt på denne tiden. Men vi ser jo også at disiplinen til OPEC, med at produksjonen har kommet ned, og vi ser at forbruket ligger noe over nå, og det trekker en del på lagrene per i dag. Mye av oljelageroppbyggingen de siste årene har jo blitt gjort av Kina for å bygge strategiske oljelagre, for å bli litt uavhengig, og de vil ønske å få ned risikoen ved å være uavhengig fra oljeproduserende land i Midtøsten. Så litt over til laksesektoren. Prisene kom ned en del gjennom fjoråret, og skuffende julerally skriver litt av her i forhold til 2016. Det kom mye fisk ut i siste kvartal i fjor, og i desember også ble det produsert og slaktet mye laks i Norge, ca. 15-20% høyere enn året før. Vi så senest på trading-updaten til Marine Harvest i dag tidlig at de overrasket oppsiden på volumet sitt. Og det betyr at biologien i Norge har vært bra, fisken har vokst mye og slaktevekten har økt gjennom året. Utviklingen videre vil vel være litt avhengig av etterspørselen også her. Vi ser at prisen i butikk, hvis vi bare går i butikken her i Norge og ser nedover Europa, hvis man følger med litt og går inn på Lidl og disse store kjedene i Europa, at det har ikke vært noen store kampanjer enda hittil i år på laks. Det må nok til, for at Europa er den som tar unna store volymer, til tross for at eksporten til Kina vokser, eksporten til USA vokser, så er ikke det i nærheten av volymene som går til Europa, som er den store kjøperen her. Her er totale lakseproduksjonen globalt sett. 2,5 millioner tonn laks produseres globalt sett, hvorav Norge står for ca. halvparten. Veksten i 2017 på globalt volum var ca. 5%. Vi ser for oss 8% volumøkning i år. Og da må vi ta nye markeder i bruk. Altså, forbruket i Kina må litt opp, eksporten til Kina må opp. Og vi ser jo nå at den øker jevnt og trutt. Det har vært litt problemer med veterinærmyndigheten i Kina. Ser ut som det er løst en del nå, og vi venter på at det volumet skal komme kraftig opp fremover. En volumøkning vil jo på sikt greie å bygge markeder. Lakseselskapene har fortsatt gode marginer. Vi tror at prisutviklingen på aksjene er litt avhengig av hvordan spotten kortsiktig utvikler seg. Estimatene fra de 10 største analytikerne som jeg samler inn i Norge ligger på ca. 53,50 på laksepris for 2018. Per i dag så er spotten for denne uken her 50 kroner, forrige uke var den 55. Jeg vil tro fremover at lakseprisen under estimatene til analytikerne på 53,50 vil være negativt, og en laksepris kortsiktig på spotprisen over det vil dra aksjene opp. Jeg vil tro at aksjene vil ligge her og trå litt vann fremover. Hvis lakseprisen beveger seg ned på 40-tallet, så vil nok det være negativt kortsiktig for lakseaksjene, sånn som vi ser det akkurat nå. Men dette her, økt produksjon, økt slaktevekter, bedre biologi, gjør at lakseselskapene for første gang nå i kvartalet som er nå, vil vise lavere kostnader. Kostnadene til lusebehandling og biologiske utfordringer vil falle, både
både i fjerde kvartal i fjor, som tallet snart kommer, og de første kvartalene nå, vil kostnadene falle. En annen sektor som vi liker ganske bra, det er litt gjeldsinnkrevingsselskapene. De som er store på Oslo Børs her, det er selskapene Axactor og B2 Holding. Og de store vi kjenner utenom er jo Intrum, Justitia og Lindorf og sånne ting, de som ikke er på børs, men her notert i Oslo så er det Axactor og B2 Holding. De kjøper gjeld, og det kan være fra banker, leasing, factoring-selskaper, telekom, andre type fordringer de kjøper. Og prisene på disse kravene vil variere mye i forskjellige land. I Norge så vil disse kravene fra banker koste 50% over. Da regler for innkreving av disse er mye strengere i Norge, sånn at man kan gå helt ned til lønnstrekk. I andre land, for eksempel Danmark, er det ikke lov til å gå på lønnstrekk, så der vil et typisk krav være langt nede. Altså det ville koste cirka mellom 10 og 15% for eksempel i Danmark. Da. Axactor er store i Spania, Tyskland og i Norden. B2 Holding, det andre selskapet som er store her, er store i Østeuropa. Polen, også på Balkan er de store, litt i Ungarn, Romania, disse landene har de gått inn i. Disse som driver selskapen står bak disse her, er gamle ringrever i bransjen. De har vært i Lindorf, de har vært i Aktiv Kapital og sånne ting, så de kjenner bransjen ganske bra. Store utenlandske selskaper vil være relativt lunkne til å gå inn som first mover i selskapet i land, som i Balkan og i Østeuropa. Og de vil helst at andre skal åpne dører og få etablert et marked før de kommer inn senere. Vi ser at B2 Holding har hatt en veldig bra utvikling i år. De har fått cashloven fra porteføljer som ble kjøpt for 2-3 år siden. Og vi forventer at også Axactor kommer etter nå. Og de ligger et år typisk senere i løypen enn B2 Holdinger. Litt annen finans. Vi viste renten tidligere. Her er jo renten 3 måneders NIBOR-rente. Typisk boliglån vil da ligge 1% over dette her. Det er marginen som bankene ligger på boliglån og betaler for. Nå har jo den falt tilbake. Den lå på 1% ganske lenge, og sier at vi betalte 2% på boliglånene, så falt denne renten litt tilbake. De har ikke bankene tilgodesett kundene med, så det vil si at marginen på boliglån vil være relativt god i de siste kvartalene for bankene. Også i fjerde kvartal, faktisk. Nå som boligprisene begynner å flate ut i Norge, og har falt endog i en del land, så vil nok konkurransen og boliglånskundene mulig øke en del her. Det er noe vi kan se på risikoen blant bankene, faktisk. Men veksten de siste årene har vært god, mye på grunn av bare prisstigning på boliger, at de har fått en gratis vekst på det. Og de fleste bankene i Norge har økt eksponeringen sin mot boliglån, og trukket det ned, for eksempel DNB og Nordea, trukket det ned en del på energi- og shippingsektoren, og økt litt på boliglån. En annen sektor er forbrukslånsektoren, som har vokst fram i Norge de siste årene. Vi ser at den årlige veksten, det er den røde kurven, lå i fjor 2016 på en 16%. 15 var ikke så mye, nå var det 4% opp. Vi ser at markedet på forbrukslån begynner å nærme seg 100 milliarder kroner. Dog skal vi si at forbrukslån per innbygger i Norge ligger relativt sett lavt når vi sammenligner med andre europeiske land. Andre nordiske land ligger den litt under, men andre europeiske land og USA, hvor den ligger skyhøyt over, faktisk. Så vi har sett at det kan regjeringen nå har uttalt at de vurderer å sette ytterligere reguleringer på forbrukslånsmarkedet. Det vil nok først og fremst være såkalt korte SMS-lån.
med en skyhøy rente som ligger 30-40 på 30-40-50% tallet. Vi har hatt et velfungerende kreditkortmarked i Norge siden begynnelsen av 90-tallet, hvor de typisk har en overtrekksrente på 22-23%. Det vil overraske meg om de begynner å sette begrensninger som er lavere enn det på rentesiden. Her er Bank Norwegian sammenlignet med Sparebanken Midt-Norge på rentemarginer. Her ser vi at Bank Norwegian ligger på nesten 10% rentemarginer. Det vi ikke viser her, som er ganske viktig å få med seg, det er jo tapsprosenten. Bank Norwegian, forbrukslånsbankene, taper jo da 3-4% av disse rentemarginene på utlånene sine. Det er viktig å få med seg. Derfor opererer de med såpass. Men avkastningen på egenkapitalen har vært skyhøy på forbrukslånsbankene. Den vil komme litt ned fremover, fra en typisk lagt på 30% og normalisere seg mellom 15-20%, vil jeg tro. På grunn av krav til egenkapital på forbrukslånsbankene har blitt økt en del gjennom fjoråret, sammenlignet med en tradisjonell bank. Så de må holde mer kapital bak hver utlånte krone enn en tradisjonell bank som Sparebanken Midt-Norge for eksempel her må gjøre. Her ser vi litt på som bruker litt tid på denne her, kapasitetsveksten innenfor en del sykliske sektorer på Oslo Børs. De røde prikkene er gjennomsnittlig kapasitetsvekst innenfor disse bransjene siden 2000, altså de siste 17 årene. Og så har vi den korte kapasitetsveksten, 17 og 18, sammenlignet med det. Det betyr at en prikk som er ganske høyt oppe mot en blå strek som er langt nede, betyr at kapasitetsveksten kortsiktig er ganske lav i forhold til hva den har vært historisk. Og du kan jo se på typiske sykliske bransjer da, som rigg og for eksempel tørrbulk. Det vil si at tilgangen på ny tonnasje på tørrbulk, nye båter nå, er ca. 1%. Siste 17 årene så har snittet vært 7,5 blir vel det ca. prosent. Det kan vi se. Vi ser at laksesektoren har økt med siste 17 årene med en litt i overkant av 6%. Og det er der hvor forventet også kapasitetsvekst skal være nå neste år også. Tank kommer i nye båter i 17-18 mot den historiske kapasitetsveksten som har vært. Verdt å legge merke til disse her egentlig. Vi ser rigg helt til høyre. 2% kapasitetsvekst siste 17 årene. Nå er det minus 1,5. Det betyr at da skraper man rigger og kommer ut av markedet. Litt rotete slide kanskje. Her ser vi litt om temaene vi har fremover. Hvis vi begynner på toppen, hvor vi investerer per i dag. Energi med solide balanser, og så står det en del selskapsnavn rundt der som vi har en eksponering mot per i dag. Det vi liker med disse selskapene er at oljeprisen har vært bra i det siste. Bra cashflow og bra utbytte på disse selskapene er det også. Og det ser vi på Statoil, har vi tatt inn i porteføljen nå nylig. Vi liker cashflowen fra Statoil i år. De har fått investert på gunstige priser, kommet inn i markedet på Sverdrup på gunstige priser. Og også de andre, altså Aker Solution, Aker BP, litt det samme. Vi ser at Aker BP hadde en kapitalmarkedsdag i går. Investeringen ble tatt litt opp, men også produksjonsguidingen fremover. De har kommet gunstig inn på mange nye prosjekter de har satt i gang her de siste årene, og som skal bygges ut nå. Og tiden på utbyggingen også er blitt kortet ganske mye ned, på grunn av løsningene de har valgt å gjøre her. Aker BP har gjort det litt spesielt. De har integrert leverandørene mer inn i selskapet, i motsetning til Statoil, som har egne ingeniøringavdelinger. Så har jo nesten ingeniøringavdelingene til både Subsea og Aker Solution kommet inn på kontorene til Aker BP for å jobbe sammen med de om løsninger. Det har kortet ned tiden og kostnadene også, forhåpentligvis. Vi liker også materialer, sykliske ting for tiden. Vi ser at det kommer en grønn bølge i Kina.
de kutter ned på forurensende industrier. Det gjelder jo mye, vi skal relatere til Oslo Børs, så jo det gjødsel og aluminium først og fremst. Ellers er det jo stålindustrien og andre kobberindustrien og sånne ting. Kineserne mener vi, at mener alvor denne gangen, på kuttene sine, og de kutter nå gjennom vinteren, som fra november, noenlunde samme vinter som i Norge, november til mars, kutter de vesentlig i forbruket av kull, og det betyr at en del av fabrikkene som forurenser mest, må stenges ned gjennom vinteren, og dette har de sagt at skal vare ut i 2021 i hvert fall. Og for første gang så er nok lufta i Shanghai at man kan se en blå himmel der faktisk. Vi liker også finans som har vært igjennom. Risikoen som vi kan se på finanssiden, det jo fortsatt veldig svekkede boligpriser i Norge, samtidig som det kommer en renteoppgang. Hvis renten dobles i Norge fra en boliglån på ca. 2%, det koster det nå 84%, så vil nok en del begynne å få litt problemer. En renteoppgang kommer jo stort sett av at økonomien går bra, så folk har jobb, men det koster en del mer å betale en doblet rente på boliglånet sitt. Vi tror ikke det kommer dit. Vi tror at renteoppgangen kommer til å komme, men ikke i så sterk grad som en del andre forventer. Norges Bank har hatt muligheten til å kutte renten ytterligere i både i 2016 og 2017, men har holdt igjen på grunn av de sterke boligprisene i spesielt Oslo, men også resten av Norge. Fiskesektoren har vi også å snakke litt om. Vi har fortsatt en viss eksponering der. Vi har nesten halvert eksponeringen gjennom fjoråret, solgt en del Marine Harvest og beholdt noe av dette her. Estimatene som vi snakket om fra analytikerne ligger på 53-54 kroner. Selskapene tjener fortsatt bra med penger, de produserer jo laksen til under 40 kroner kiloen, så det fortsatt bra marginer, bra cashflow, bra utbytte på disse her. Fellesnevneren som viktig å følge med på i hvert fall tre av disse sektorene er valutakursen. Vi ser jo at norske kroner har svekket seg en del gjennom fjoråret, men har styrket seg en del mot dollar nå. Dollaren var ganske høy over årsskiftet, da trenger bankene dollarfunding inn, så da normalt at dollaren kommer opp en del akkurat over nyttår. Mot euro så den jo relativt stabil her. Det som har vært spesielt på valutakursen de siste årene er jo at råvarene har styrket seg samtidig som dollaren har styrket seg. De unormalt. Derfor skjønner ikke en del valutaanalytikere utviklingen her egentlig. Om den kommer til å normalisere seg fremover, det gjenstår å se. Porteføljen per i dag, største beholdningen vår, Norsk Hydro foran Aker, BP og DNB og Yara, en del sykliske oppover der. Vi har fortsatt noe fisk som vi snakket om. Og litt småaksjer, men en del velkjente navn oppover her. Store og velkjente navn med grei likviditet i. Vi har fortsatt mest i finanssektoren. Vi har økt energisektoren gjennom siste tre månedene av fjoråret. Blant annet ved å kjøpe inn Statoil, som vi ikke har eid på en del år. Vi har fortsatt en del i konsumaksjer, men redusert mye. Og i materialer har vi også mye. Vi har økt, vi har tatt ned vektingen en del i industrisektoren, som vi nevnte. Veidekke, AF-gruppen, selve og bolig, selskaper som er eksponert mot boligsektoren, har vi tatt ned vekten en del. Hva vil det? Alfred Berg Gambak leverte litt lavere avkastning enn vår referanseindeks OCFX-en i fjor. Først og fremst så er det at vi ikke eide aksjer i Telenor i det hele tatt. Vi synes aksjen var litt dyr. Vi synes fortsatt den relativt dyr i forhold til andre selskaper. Vi synes den priset relativt høyt mot andre telekomselskaper også.
Vi tappte en del på Borregaard, som hadde en veldig svak utvikling i fjor. Vi har redusert den beholdningen, halvert den beholdningen av aksjer i Borregaard de siste månedene av fjoråret. Borregaard fikk en stopp i ligninmarkedet sitt, en stor, som er relativt smalt marked, hvor de er relativt stor leverandør også i Europa. Da måtte de snu om og levere mer til Asia, hvor det er større transportkostnader. En stor gruveaktør i Russland, Polen, tok ned ligninbruken sin og gjorde at den ligninen måtte sendes rundt omkring Europa og konkurrere da med Borregaard sin lignin. Det var vel hovedpunktene fra fjoråret. Vi har lagt ved utvikling til de største selskapene der. Vi har hatt en mindre eksponering mot de største selskapene på børsen utenom Hydro, som har gjort at vi har lagt litt bak indeksen for 2017. Vi leverte ca. 11,5% mot vår indeks, som leverte 17,5% ca. for fjoråret. Ja, her er mest bidraget, skal vi hoppe over. Når vi ser på hittil i 2018, så ser vi at utviklingen går litt i samme tendensen som det var i fjor. Telenor har gått relativt sett bra enda. Vi ser at oljeprisen har dratt opp. Det betyr at energisektoren har hatt en relativt god utvikling. En del nedjusteringer på estimatene på lakseselskapen og fisk gjør at konsumsektoren, hvor fisk er størst sammen med Orkla, har hatt en relativt svak utvikling, samme eiendom som vi også snakket om med svakere eiendomspriser. Materialer har hatt en relativt flat utvikling hittil, både Hydro og Yara relativt flat utvikling hittil. Men vi har fått en god start på børsen i år også, og jeg synes jeg leste i går at starten på den amerikanske børsen hadde vært det beste siden 90-tallet eller 80-tallet faktisk, så det ser ut som fortsatt en god trend på børsene her. Vi fikk en liten renteoppgang på amerikanske statsobligasjonsrenter her, hvor kineserne sa at de skulle begynne å vurdere å selge en del der, så fikk man en renteoppgang i USA, som skremte aksjemarkedet 2-3 dager. Det er vel det som har vært av uroligheter hittil. På slutten her er det bare to slider på hva vi har levert siste 3 år. Relativt grei mer avkastning der, og fra starten av, som jeg stadig ble nevnt at jeg må ta med fra min salgsavdeling. Det var vel det vi hadde, Tommy? Bra, da tror jeg vi kan åpne opp for spørsmål til dere som måtte ha det til Petter her. Da er det jo bruk kontrollpanelet deres ved å skrive inn disse spørsmålene, og da er det jo fortrinnsvis, må gjerne spørre om enkelaksjer også, hvis man vil høre litt om ulike case, men hold det gjerne til de temaene da som Petter har vært igjennom. Vi kan jo bare starte her mens vi venter på litt spørsmål, Petter. Marine Harvest leverte tall i dag, kanskje sånn i linje med hva analytikerne ventet. Hva er deres tanker rundt det som har kommet i dag? Jo, det var relativt som ventet, trading updaten fra Marine. Volumene, de leverte da en trading update for fjerde kvartal. Volumene var litt over hva analytikerne hadde ventet. Og marginen var relativt flat i forhold til det, og det gjenspeiler kanskje hva vi har snakket om tidligere, at volumene i fjerde kvartal var høye ut fra Norge, og det har da Marine Harvest tatt sin andel av den veksten som har vært der egentlig. Biologien har vært bedre, og da gjør det at volumene har kommet opp, og det gjør at prisene kommer litt ned ut fra hva forventet volum var. Det blir litt spennende å se når de kommer med de tallene om en måned, hvor de kommer med alle tallene, og se hva de har gjort av kontrakter for 2018, og på hvilke nivåer de har gjort de kontraktene. Vi ser at det kan være en del kniving mellom kjøperne der, som er de store kjedene ute i Europa, og selgerne, som er lakseprodusentene der. Og de forhandlingene pågår i disse dager, vil jeg tro, om kontrakter for 2018 og hvilke nivåer man skal. Om de kontraktene kommer over eller under estimatene for analytikerne, er jo litt viktig for retningen videre, faktisk.
Du refererte jo til Aker BP her med kapitalmarkedsdag i går. Bra reaksjon på børsen. Handler all time high, vært en kule for dere. Hva nå? Ja, de guide. Utbytte kommer vel opp? Utbytte kommer en del opp, så på dagens kurse så vil de jo levere en utbyttegild på en 7% i 2021 når det kommer opp, og det er jo veldig bra når man ser på hva rentenivået er. Selskapet tar opp guidingen litt fram på investeringene. De borrer litt flere brønner i 2018, men samtidig så har de tatt opp også reserveanslagene sine, altså hva de tror de kommer til å produsere de neste årene, har de også tatt opp, som også vil være positivt faktisk. Litt negativ var det kanskje kostnadene kom litt mer opp enn hva analytikeren lå inne med. Hva er det som tromfer her? Er det kostnadene, eller er det utbytte? Si? Utbytte sammen med fremtidige reserveanslag har hittil tromfet dette her, og det ville være til tross for at det har hatt en sterk utvikling her. Selskapet er gode nå på å levere utbygging på tid og kostnad, og har jo, som jeg sa, også involvert da leverandørene sine ganske langt inne på kontorene for at dette her skal gå raskere og få billigere løsninger faktisk. Så det er bra. Så har vi et spørsmål fra en kunde her. Han skriver, hva tenker dere om Nell i 2018? Det er jo en aksje også som har fått litt fart på seg gjennom fjoråret. Ja da. Hvordan dere har eid litt av og på, hvis jeg har forstått det riktig? Vi eier en del Nell i dag. Ordreboken har fra fjerde kvartal 16 til fjerde kvartal 17 vel økt med 250%. Det er positivt. Vi ser at de har fått en del avtale med en del store Shell i USA. Og det store på California ligger langt fremme på det å få fram nullutslippskjøretøy og transport. Vi ser jo at denne sektoren, det koster en del å initielt å investere i en hydrogenstasjon. Relativt sett dyrt upfront kontra en bensinstasjon, men at insentivene fra myndighetene også, sammen med at produksjonskostnadene kommer en del ned på energien som er inne i dette her. California ligger langt fremme. Vi ser jo også på at andre transporttyper, altså buss, lastebiler også, som det tar noe tid å utvikle, vil man også få en god økning på kontraktene der i dag. Vi ser ASKO i Norge satser ganske mye på hydrogen. De har installert hydrogenstasjoner i Vestby og i Trondheim på sine lagre der, og bruker en del hydrogen på sine lastebiler ut faktisk. Det brukes også en del hydrogen i industrien for å produsere energi, til bruk energi i industrien, og inputfaktoren der kan jo være alt fra fornybart til gass, for eksempel, og sånne ting også. Så vi liker selskapet. Litt spent på å se om de er store nok til å favne om alle mulighetene som er der. Så det spørs jo om de kan komme til å alliere seg med en større selskap som er med på å utvikle de videre fremover. Men vi ser jo at i disse grønne tider, så ser vi at selskapet er attraktivt også for andre typer selskaper som tradisjonelt har drevet med olje også. Oppkjøpscase? Ja, det er det. Opererer du med noen kursmål i sånn som sånn aksjer som Nell, eller er det hvordan, hva slags... Utfallsrommet er jo ganske stort her, er at i en aksje som Nell, lykkes de, så kan den aksjen triple seg, ja, mange går ganske mange ganger. Det som er viktig her er at de greier å sette produksjonen, fart på produksjonen, at de får levert dette her hele tiden, for time to market er ganske viktig her, at de har produksjonskapasitet til å levere her. Derfor vil jeg kanskje tro at de kan komme til å alliere seg med en annen, muligens. Ja. Vi tar med flere spørsmål fra lytterne. Tanker om Pareto Bank, spørsmålstegn. Hvilke small caps har dere størst conviction på? Ser dere har blant annet mye Nell og AXA. Nå pratet vi akkurat om Nell, og du sa kanskje at AXA-aktor legget litt til
Bank 2. Nej, nej till B2 Holding. Till B2 Holding, ja, de ligger ett första aktör, de ligger en ett år senare i löpa med att investera och få cashflowen upp. Det betyder att de startade lite senare, så de ligger bara ett år senare i utvecklingen av sällskapet egentligen. Vi har en del Axactor-aktier, vi liker det sällskapet bra och vi tror att året 2018 kan være året hvor de får cashflowen opp, og estimatene kommer en del opp. De har kjøpt mye, de har alliert seg med Jon Fredriksen. Jon Fredriksen har tatt en stor stake i selskapet, og co-investerer. Hittil har det vært en del litt i Spania, og vi også ser fremover at de vil co-investere mer med Jon Fredriksen her. Og han på laget med finansielle muskler vil løfte selskapet en del, faktisk. Det vil gjøre. Så Pareto Bank, banken er jo en del eksponert, men vi har ikke noe eksponering der, så vi følger den ikke så nøye, men banken har en del eksponering mot utbyggere, og gir en del kortsiktig finansiering til utbyggere, så det kan nok være at volumen deres kan komme litt ned, at veksten vil flate ut etter hvert, men så lenge utbyggerne i Norge, marginene på utbyggingsprosjekter i Norge har lagt høyt de siste årene. Normalmargin historisk ville kanskje ligge på 15% på boligbyggere, mens de siste årene har den vært nord av 25% kanskje på en del prosjekter. Det skal normalisere seg mer, men vi vil nok se at det par av disse eplehageutbyggerne som ikke har nok egenkapital bak, vil nå kanskje falle litt fra, at vi vil se at de større vil komme mer framover, det vil jeg si. Men Pareto Bank har en del prosjektfinansieringer til utbyggere, så vil kanskje si at volumen vil flate ut etter hvert her. Det i hvert fall min tanke om det, uten at jeg kjenner alt for mye til det. Så den som skriver, hva tenker dere om de nye riggselskapene som Northern Drilling og Borr Drilling? Ja, de er jo vesentlig bedre finansiert enn en del av de gamle, som Sidrill og Fred Olsen og et par av disse her. Borr Drilling har jo, skal vel få en 18-20 rigger på topp. Hittil så har de en 12-13 rigger. De kjøpte en del av gamle rigger fra Transocean innenfor jackup-segmentet. De har fått Schlumberger inn som en stor eier og inn i styret nå nylig, og de vil, Schlumberger er jo langt inne hos oljeselskapene, og de vil nå gavne Borr Drilling mye, men kursen har gått litt her. Ratene har jeg ikke sett så mye oppgang på enda. Vi har sett litt oppgang på rate på i Nordsjøen, på litt flytere og litt semis og sånne ting, har vi sett en viss oppgang, helt fra bunnen. På jackup har det vært mer moderat oppgang. Men det skal gjøres en del jobber i Midtøsten, og hvis de kan henge seg på Schlumberger, som får en del kontrakter, totalkontrakter også, og får litt av der, så kan nok det være. Det har vært relativt stille på kontraktsiden i Borr. Vi har sett at jeg fikk en kontrakt med BVO, på Dussafu-feltet der faktisk, der har de fått en kontrakt, men ellers og det så har det vært relativt få kontrakter hittil. De får levert en del rigger gjennom året i år også, nye rigger, så de er bra finansiert, så de har ikke noe risk der at de må ha noen jobber og må underby andre, men det ser bra ut. Nodel har jo kjøpt to dypvannsrigger, og er også bra finansiert. Det er Jon Fredriksen som står bak det, og har kjøpt ut noen rigger fra Verft, hvor kontraktene har blitt kansellert. Nordsjømarkedet ser relativt godt bra ut kortsiktig. Det skal gjøres en del der. Det er vel det beste markedet sånn sett. Og så er vi litt mer usikre på Mexico-golfmarkedet, Afrikamarkedet og Brasilmarkedet kan ta seg opp litt her. Men de selskapene vil jo nytte godt av at de er bra finansiert og får helt nye rigger. Det er viktig for dem. Fred Olsen for eksempel har jo en del gamle rigger. Fred Olsen har ingen i arbeid i dag.
Men du kan si at egenkapitalen såpass lav priset at får de en kontrakt eller to, så vil nok aksjen nesten doble seg, jeg tror. Men det avhengig av få kontrakter. De har relativt gamle, de har en ny ring som Bolstad, som mistet en kontrakt i Afrika der, men det kommer opp en ny mulighet nå snart. Tøllov skal ha en rigg til i Afrika, hvor det en mulighet for fredelsen. Typisk så vil vi se vesentlig kortere kontrakter enn vi gjorde historisk innenfor dypvannsmarkedet på rikssiden. Bra. Jeg har sagt det bare et spørsmål også. Vi så jo i fjoråret, Petter, at det var large cap som outperformet de små selskapene. Hvordan tror du trenden der vil være? Du sier at starten i 2018 har vært ganske lik, men hvilke prediksjoner har du for resten av året i forhold til det spillet? Ja, starten på small cap har vært vesentlig bedre nå. Det som litt spesielt med Oslo Børs at når en large cap faller ned, så blir han kommer han inn i small cap-indeksen på fallende trender. Altså typisk, kan jeg nevne et eksempel, er jo Sidrill. Så da preger jo den ganske mye small cap-indeksen også. Og der vil man kanskje se at small cap innenfor oljeenergi har jo fått en vesentlig bedre start i år. Så vi tror også en del av disse farmasiselskapene som har begynt å bevege på seg, vi har sett par av de, PCI Biotech, Bergen Bio og litt sånne ting, som har hatt en god start på året. Så vi vil kanskje tro at trenden vil snu litt, at small cap vil vel kanskje gjøre relativt sett bedre enn large cap i år, sånn som vi ser det nå ved inngang til året, etter at large cap hadde veldig bra år i fjor. Kan man liksom flåsete sagt si, eller man ser gjerne på slutten av en opptrend eller sykel, at det disse small cap-selskapene som virkelig drar? Og det har de jo egentlig ikke gjort da, i 2017. Nei, de har ikke gjort det, og det sant. Men som sagt igjen, det var preget en del av energidelen av disse selskapene, men vi har ikke fått noen IT-bobler, vi har ikke sett noen store bobler her hittil. Det kan være enkelselskaper som har vært der og der, men sånn totalprising på small cap har ikke noen bobletendenser enda, sånn som vi ser det i hvert fall. Vi kan jo fort eller komme inn om IT her også. En som spør om du kan kommentere sin film, Internet of Things, og hva med Bovet? Ja, gjorde jo nylig en større kapitalinnhenting. En del kjente norske kapitalforvaltere som deltok der, vet jeg i hvert fall. Ja, vi har ikke noe Tinfilm selv, følger ikke så mye med på den, men teknologien der, hvis de lykkes, så ser det jo bra ut for selskapet. Det som litt viktig for dem, det jo time to market, at de greier å levere. Vi ser at en del selskaper som har vært langt fremme tidligere, hvor leveransen typisk som fingerprint-selskaper og sånne ting, hvor time to market den bare faller over tid, sånn at hvis du ikke på markedet der og da og kan levere her på dette fort, så faller interessen for selskapet og det kommer andre konkurrenter opp og sånne ting. Det nok viktig sånn generelt sett for small cap generelt sett. Det det faktisk. Men det ikke noe selskap dere har... Ikke foreløpig Tinfilm har vi holdt oss litt unna. Vi må se litt på total beholdning av small cap-selskaper. Altså skal vi inn i et nytt, så tar vi gjerne ut et gammelt et. Hvilke andre IT-selskap er det dere eier da? Nei, vi har litt i Datarespons, som litt på Internet of Things egentlig. Datarespons leverer jo litt løsninger for å sette sammen dette her. Leverer en del løsninger til selvkjørende biler for eksempel, ligger langt fremme på de tingene der, og leverer, men setter sammen hele teknologien inn til dette faktisk. Det et ganske morsomt selskap sånn sett, og gått fra å være et konsulentselskap heller til å levere total løsninger for alle industrier egentlig, men en del bilindustri hvor det ligger veldig langt fremme, sånne ting. Jeg har kjøpt en del selskaper i Tyskland som der faktisk. Bovet har vi heller ikke hatt nå, synes den har vært ganske dyr prisa. Jeg så de fikk fornye sin avtale med Statoil her. Statoil det største kunde, men den har jo vært bra og levert bra med utbytter over tid. Vi synes den litt høyt priset på den. Så vi har heller valgt andre selskaper innen IT faktisk. Men ja, den har jo også... Likviditeten litt som så der faktisk, og som sagt så må vi tenke litt på total likviditeten i porteføljen, og det ikke kan ha bare small cap her, hvis vi skal manøvrere oss rundt.
Vi kan jo ta med spørsmål som litt relatert til det, hvordan dere manøvrerer i fondet deres, Petter. Spørsmålet lyder som følger. Har dere et veldig bevisst forhold til indeksen dere måles mot, eller tar dere valg uavhengig av hvilke sektorer i indeks dere tror vil være i momentum? Med andre ord, medfører indeksen og sektormomentum på kort, mellomlang sikt noen form for begrensninger? Ingen begrensninger mot sektorene på børsen i Alfred Berg Gambach, så der har vi ingenting. Når det gjelder sånn total, så må vi se litt på likviditeten i porteføljen. Det skal gå an å manøvrere seg rundt blant aksjene, så vi kan ikke bare ha en small cap tilt, men det er klart at momentum på innenfor de forskjellige sektorene, det kan vi følge, helt uavhengig av hvilken vekt det har på i indeksen her faktisk. Så det er ikke noen begrensninger i det hele tatt. Men som sagt, likviditeten er litt viktig for oss. Hvis vi ønsker å snu porteføljen rundt, så skal vi ha mulighet til å gjøre det uten å bruke alt for lang tid på det. Hvordan gjør dere dette i praksis da? Vi måler jo likviditeten i enkeltaksjer, ser hvilken impact vi har i markedet for å gjøre det, og så gjelder det å holde seg orientert om flyten i markedet hele tiden, hvor det er flyt, og når vi setter sammen porteføljen, at vi har en viss likviditet i porteføljen, også litt i de store selskapene innimellom, for å ha en likviditet til og evnen til å snu oss rundt, gjøre andre investeringer, bytte selskaper, samtidig som vi alltid har en viss risiko for at det kommer innløsninger i porteføljen som vi må være klar for å takle. Vi hopper over til selskaper igjen. Tomra har lenge vært ansett som høyt priset, men har likevel steget mye i 2017 og har fortsatt dyr eller enda dyrere. Hvordan ser du på Tomra nå? Vi har faktisk Tomra, altså vi har en liten saying på kontoret som sier at gode selskaper griner du bare en gang med når du kjører, og det er når du kjøper dem, sant? Det er sånn, det er da man gråter, og så får man bare være der. Men Tomra har jo snudd selskapet litt rundt fra å være kun et panteselskap historisk sett, hvor ordren i Tyskland var det store happeningen der. Etter hvert så har det jo ekspandert, man har fått pant i en del andre land, nå sist i Australia. Her forrige dagen så var det til og med snakk om man skulle få innføre pant i Storbritannia. Det er nytt, men man har fått enkelte land opp og går etter hvert. I Østeuropa har kommet, Latvia, Litauen, disse landene her har kommet. Vi har pantesystemer i Norge, i Sverige, Norden og sånne ting, relativt godt utviklet, også nedover i Europa. De gjennomgikk i fjor, var nok omsetningen blåst opp en del at det skulle byttes ut replacements i Tyskland. Den er nå nesten ferdig. Så omsetningen fra pantedelen vil nok falle en del tilbake. De har gjort litt oppkjøp. De er også store innenfor optisk lesing innenfor matvareindustrien. Spesielt så er de store innenfor frukt. Vi har målet kvaliteten via optisk lesning av frukten, at de kan lese et eple inn til kjernen og se hvilken kvalitet, sånn kvalitetssortering ut fra frukt og sånne ting, avokadoer, mye sånne ting. Der er de store, så de har da kopiert det de har brukt innenfor panteteknologien med optikken der, over til matvareindustrien. Samtidig så har det også begynt å bli større innenfor gruveindustrien med sortering der. De har vært med på å finne verdens største diamant. Det betyr at de kan lese større steinmasser som blir tatt ut fra gruver. I stedet for før man knuste de stort, så kan man også lese kvaliteten og se om det er da metaller inni steinen via optikk faktisk her. Så Tomra er dyr, men det er et kanonbra selskap. Sjefen, svensken, Stefan Ranström er veldig god. De ser nok også nå på, han var sjef ABB i Kina tidligere, og Kina vil nok være det neste markedet for Tomra. Utvikle virksomheten i Kina. De er inne der som så smått,
og vil nok serve da først matvareindustrien i Kina, vil nok være målet deres kortsiktig. Jeg kjøpte selskapet i New Zealand, som også er stor innenfor matvareindustrien, som også produserer en del til dette her, faktisk. Men gode selskaper, veldig gode selskaper, er jo dyre. De har en stor eier, Svensk Latour, som eier ca. 30% av selskapet. Det har vært en langsiktig eier der, faktisk. Det har vært en relativt stabil investormasse også i Tomra. De aksjonærene som har vært der, har også vært der ganske lenge, faktisk. Så vi ser der. De også kan også gjøre oppkjøp underveis her, innenfor å bruke teknologien sin innenfor andre sektorer også. Men mat er nok det hovedsakelige som kommer etter hvert, faktisk. Vi begynner å nærme oss slutten her, Petter, men hvis vi skal bare oppsummere litt da, hva hovedhypotesen for aksjemarkedet 2018 her? Jeg ble spurt i en avis forrige dagen, og jeg satte en verdi som var i overkant av 10% høyere enn han var ved utgangen av året, ved slutten av året i år. Vi ser fortsatt litt de samme trendene som var i fjor ved starten av året og framover også. Vi syns jo, som jeg sa, at enkelte selskaper kan bli høyt priset. Børsen totalt sett anser vi som relativt fair priset i dag. Vi kan få en del oppjusteringer. Det som var litt spesielt for fjoråret, var at vi fikk se flat estimatutvikling gjennom året. Normalt så ser vi en fallende estimatutvikling gjennom året på en at analytikerne er litt for positive ved starten av året. Normalt så nedjusterer de mellom 10-15%. Fjoråret var flatt. Oljeprisestimatene ligger nok en del lavere enn spotten i dag, og kan nok se en del oppjusteringer innenfor olje samt syklisk industri. Aluminiumsprisen er på 2002 i dag. Estimatene ligger på ca. 2000 dollar per tonn på Hydro, for eksempel. Så vi kan nok se en litt oppjusteringer på litt sykliske aksjer, faktisk, når vi ser oljeprisene her og metallprisene der oppe som man er. Risikofaktorene er, som vi har snakket om tidligere, høyere renter. Slår jo ytterligere på litt kan slå litt på boligpriser i Norge, men arbeidsledigheten holder seg. Men en rask oppgang i rentene er en risikofaktor. Og så er det alle de risikofaktorene som vi ikke vet om ennå. Det er Det vet Kina. man sjelden om. Det vet man sjelden om, men det er hva som skjer i Kina. Skjer det noe uroligheter i Midtøsten? I Saudi har jo begynt å Til og med bitcoin har man jo snakket om som kan føre børsen ut i trøbbel. Ja, til og med bitcoin, ja. Vi tar med et siste spørsmål her fra en kunde. Hvis man skulle kjøpe ett selskap, B2 Holding eller Axactor? Axactor mener jeg er større potensiale på dagens kurser. Og av disse selskapene som vi har på skjermen her, Petter, hvem blir vinneren i 2018? Ser ganske bra ut for hvis jeg skal dra fram et par, så må det være BW Offshore og Nel. Høyest potensial. Bra. Løp og kjøp, BW Offshore og Nel, og Alfred Berg Gambakk, som alltid leverer stort sett bra resultater. Takk for at du kom til oss, Petter Tusvik.